Hva bruker du overskuddet ditt til? Til å vise vei for andre? Til å få en du nesten ikke kjenner til å føle seg hjemme? Eller på dugnad for idrettslaget? Noen bruker det til å følge drømmen om å skape noe helt fra bunnen av. En idé som vil sette mange mennesker i jobb. Og puste nytt liv i lokalsamfunnet. Kanskje bruker du alt av overskudd på utdanning. Kunnskap som redder liv. Eller til å føre familiebedrifter videre. For du vet hva som kreves for å bli best. Selv om alle celler i kroppen skriker stopp, så gir du deg ikke. For du kjenner en fyr som kjenner en fyr. Som kanskje kan få sønn til Bob Marley til din festival. Eller bruker du overskuddet til å følge opp sønnen din? Han alle sier er så utrolig flink. Uansett hva du gjør, skaper overskudd verdier. Derfor har vi i snart 200 år delt av vårt overskudd. Og investert i mennesket og deres ideer.